Det vi i Uber gjør for å jobbe mot en grønnere fremtid ganske enkelt å få flere mennesker inn i færre biler. Det 2,6 millioner personbiler i Norge i dag, og de står stille 95% av tiden. Vår app lar mennesker som har ledig tid og plass i bilen kjøre andre trygt, effektivt og rimelig. Vi har et system som skaper tillit mellom passasjer og sjåfør, og en sømløs heldigital betalingsløsning bidrar vi til å gjøre det enklere og få mer effektiv ressursutnyttelse i Norge.